Vi skal snakke om krigen og mediekrigen sommeren 2014. Og jeg holder dette foredraget der på en ukes varsel, fordi Anders ringte meg onsdag kveld i forrige uke og spurte, vi har jo booket deg i november, men kan du ikke komme neste torsdag i stedet? Så dere er nå den første gruppen som får høre dette foredraget, og dere pusler sammen i all hast i en travel hverdag, der vi også har hatt sykefravær i redaksjonen denne uken. Men jeg skal ikke bare vise dere skjermbilder fra Wikipedia, men Gaza-krigen sommeren 2014 hadde da i Israel ikke navnet som en krig, men en operasjon. Operasjon Protective Edge, eller skarp beskyttelse, eller skarp beskytter. Og den varte da formelt sett fra 8. juli til 26. august. Men vi skal se at det var et flere ukers opptrapping. Og de to partene var jo da først og fremst Israel, på den ene siden, og Hamas. Men du ser at Wikipedia med rette lister opp en hel rekke andre militante grupper på Gazastripen. Islamsk Jihad, DFLP. Og dere ser da også antallet soldater og sivile som er drept på Israels side. 66 soldater, 6 sivile. I tillegg så ble da hundrevis av soldater og sivile skade. Og så har du på palestinsk side har du da mange ulike kilder til hvor mange som ble drept. Og vi ser at andelen sivile drepte varierer fra det som det som helsemyndighetene sier, over 70% sivile, mens israelsk statistikk, IDF, anslår at ca. 55% av de drepte var sivile. Så langt bare to kjappe oversikt, introduksjon fra engelsk Wikipedia. Men her er hvordan nyhetsbyrået NTB da fremstilte dette i faktaartikler når det kom litt ut i juli 2014. Første setning, konflikten brøt ut igjen etter drapene på en palestinsk og 3 israelske tenåringer i juni. Fredag den 13. juni, da var vi samlet til landsmøte i MIF i Tønsberg. Vi hadde besøk av et israelsk ektepar, Herb Kanen og hans kone fra Jerusalem Post. Og ut på ettermiddagen den fredagen så ble det da kjent i israelske medier at 3 tenåringer hadde blitt kidnappet. Og det var veldig lærerikt å se hvordan ekteparet Kanen da reagerte. Og moren, som også har sønner i samme alder, tenkte med en gang, hvem er dette? Kanskje jeg kjenner noen av disse. Dette kunne vært en av våre egne. Så ble det da, utover helgen, så ble det da kjent at, og israelske myndigheter slo fast at det var terrorister som hadde kidnappet dem, og at Hamas sto bak. Men her ser man at NTB fremstiller det nærmest som om den palestinske tenåringen ble drept først. De nevner i hvert fall han først. Men han ble ikke drept en gang i juni, han ble drept den 2. juli. Og det som er interessant å se, er hvordan var de palestinske reaksjonene på at 3 jødiske bibelskoleelever ble drept. Hva sa moren til en av de som
hadde blitt, som var mistenkt for å ha stått bak drapene eller kidnappingen der i første omgang. «Hvis min sønn står bak kidnappingen, er jeg stolt av ham», sa moren. «Velsignet være hendene som kidnappet dem», sa Hamas-lederen Khaled Mashal til Al Jazeera allerede i slutten av juni. Den offisielle avisen til palestinske selvstyremyndigheter lagde en logo av VM. VM-logoen bygde de om slik at den ser ut som tre gutter med jødiske religiøse fletter er tatt. Så like stor glede som de har over fotball-VM og underholdningen og stemningen som er der, like stor glede har de da over at tre jødiske bibelskoleelever er blitt kidnappet. Offisielle palestinske selvstyremyndigheters avis, indirekte eller direkte finansiert av norske bistandsmidler. Og siden er det jo da blitt bekreftet fra Hamas-ledere at de gjennomførte kidnappingen. Det var Hamas-medlemmer som gjorde det. Så hvordan var de israelske reaksjonene da det ble kjent at jødiske ekstremister hadde drept en ung palestiner? Det brutale hevndrapet på den palestinske tenåringen ble utført av israelske ekstremister, blant annet han, den hovedmistenkte, har selv vært under etterforskning for vold mot sine egne barn, eller et av sine egne barn. Så dette er jo tydeligvis en ikke helt stabil person. Og hvordan reagerte moren til en av disse jødiske tenåringene? Hun sa, det er ikke noen forskjell på arabisk og jødisk blod. Drap er drap. Det er ikke mulig å hverken tilgi eller rettferdiggjøre noen drap. Så hun sa ikke, velsigne være de hendene som hevner drapet på min sønn. Tvert imot, hun fordømte de som hadde gjort selvtekt og hevnet seg. Og drapet er jo blitt fordømt av alle israelske ledere. Det som da, og da går vi rett inn i mediehverdagen. Det som er saken i Norge, det er at Sissel Wold i NRK gikk veldig langt i å frikjenne Hamas. Hør hva hun sa på Dagsrevyen 1. juli. Og da hadde det vært slik at i noen uker så var skjebnen til de israelske tenåringene noe ukjent. Men så, omkring 1. juli, så ble det kjent at de hadde blitt drept kort tid etter at de ble kidnappet, og de hadde blitt skjult under bakken, og nå ble de funnet, og nå ble de gravlagt. Og Israel da gjentar sine påstander om at Hamas sto bak. Men Sissel Wold svarer slik. Like etter at Israels fungerende ambassadør på Dagsrevyen hadde kommet med anklagene mot Hamas, det er ingen bevis på at Hamas sto bak. Og de to som vi hørte nevnt her, de har hatt tilknytning til Hamas, de har kanskje vært Hamas-medlemmer. Men Hamas selv har ikke tatt noe ansvar for denne grufulle gjerningen. Men hvorfor skulle Hamas gjøre det nå? Hamas hadde akkurat forenet seg med Fatah sin rival. De har laget en samlingsregjering som er godkjent også av USA og det internasjonale samfunnet. Hamas har dårlig råd. De er i en vanskelig situasjon etter at Morsi falt i Egypt. Så Hamas hadde ingenting å tjene på å gjøre dette nå. Det er denne forsamlingens lisenspenger som brukes til å lønne denne damen. Og det er denne forsamlingens skattepenger som brukes til å lønne denne mannen, som er, jobber for Norsk Senter for Menneskerettigheter. Professor Nils A. Butenschøn, samme dag til nyhetsbyrå NTB. Han sier at teorien om at Hamas står bak drapet høres lite sannsynlig ut.
Det ville heller ikke gitt mening for Hamas å gjøre dette nå, når de akkurat har kommet inn i en politisk prosess for å bli del av PLO og har fått til en samlingsregjering med dem. Det er interessant at USA ikke vil være med på denne fortellingen om at Hamas står bak. Problemet for Butenschøn er bare at USA ville være med på fortellingen. Senest neste dag så kom det klare uttalelser fra USA der de støtter de israelske anklagene mot Hamas. Så kommer vi senere ut i krigen. 20. august, under en konferanse for islamske teologer i Tyrkia, lovpriste Salal al-Aruri den heltemodige innsatsen til Qassam-brigadene som kidnappet tre bosettere i Hebron. Altså en fremstående Hamas-leder, en av grunnleggerne av Hamas på Vestbredden, skryter av at det var Hamas-folk som gjorde dette. To dager senere, Hamas-leder Khaled Mashal sier ledelsen ikke visste om kidnappingsaksjonen på forhånd, men bekrefter at det var Hamas-medlemmer som sto bak. Så nærmere det kom man ikke. Men altså, Sissel Wold kunne si at Hamas hadde ikke noen interesse av å gjøre det, selv om Mashal noen dager tidligere hadde sagt velsignet være hendene som gjorde det. Og dette er jo et typisk eksempel på at NRK og andre norske medier fortier eller ufarliggjør palestinsk vold. Her ser vi et eksempel fra 16. juni. Israelske soldater drepte palestinsk 19-åring. Israelske soldater skjøt og drepte en palestinsk 19-åring på Vestbredden natt til mandag. De tre israelske tenåringene er fortsatt savnet. I hele artikkelen fra NTB som NRK da gjenga på sine nettsider, så sto det ikke et ord om at denne 19-åringen hadde deltatt i voldelig konfrontasjon med steinkasting mot soldater. La oss bare se litt mer på opptakten til krigen og gå helt tilbake til oktober i fjor. Der hadde nyhetsbyrået NTB lagt en artikkel som hadde overskriften «Israel stanser levering av byggematerialer til Gaza». Og de nettleserne som bare ser overskrifter, de tenker da «Åh, de forbanna israelerne». Nå skal de pine palestinerne igjen. Eller enda verre, de forbanna jødene. Det er de skal ødelegge for alle rundt seg. Men hva var det som hadde skjedd? Det var at Israel hadde avdekket en tunnel som gikk langt inn på israelsk territorium, som Hamas hadde gravd for å komme opp for å gjennomføre angrep inni Israel. Så inviterer den israelske hæren internasjonal presse til å komme og se. Og internasjonal presse rapporterer om funnet. Men i Norge så venter nyhetsbyrået NTB så lenge med å melde om dette, helt til de kan melde om et israelsk svar på funnet av tunnelen. Så det som egentlig hadde skjedd, det var at Hamas tok byggematerialer som sivile palestinere skulle nyte godt av, og misbrukte dem til tunnel for å angripe Israel. Og det vet dere som har fulgt med på sommerens krig, at disse tunnelene fikk en veldig sentral rolle. Og vi kommer litt tilbake til det. Her bare et raskt annet eksempel, bare noen uker før krigen brøt ut, der NRK skriver for 18. gang Israel godkjenner byggingen av 172 nye bosettinger øst i Jerusalem. Og hvis man da tar hardt i, så er det kanskje 120 eller 130 bosettinger på hele Vestbredden. Og nå plutselig så melder NRK at det skal komme 172 nye, ikke på Vestbredden, men bare i Øst-Jerusalem.
Så dette er typisk. De blander en bosetning og en bolig. De blander et tettsted med en bolig. Og her var faktisk NRK såpass våkne at når de fikk en klage fra MIF, så rettet de det. Slik at det da sto Israel godkjenner byggingen av 172 nye boliger i Øst-Jerusalem. Mer fra ukene rett før krigen brøt ut. Her ser vi Sissel Wold og hva hun sa da til NRK P2 17. juni. Det er bare to uker siden Hamas og Fatah, de to rivalene i palestinsk politikk, samlet seg. Netanyahu ble veldig oppbrakt over dette. Han ville ikke snakke med palestinerne når de var splittet, men heller ikke når de samlet seg er Netanyahu fornøyd. Han prøver å legge skylden på forsvinningen på palestinernes president Abbas for å få ham til å se dårlig ut i det internasjonale samfunnet, og samtidig angripe Hamas, som han mener er en fiende av Israel. Hamas er en fiende av Israel. Dette er på sett og vis splitt og hersk. Hva var det Israel gjorde med palestinske myndigheter fra sommeren 2013 til våren i år? Hva var det de gjorde? De snakket med dem. De var i forhandlinger. Så er det masse å si om hva de forhandlingene, om det var i hvor stor grad det var reelle forhandlinger og så videre, men i hvert fall høsten 2013 så var det en rekke møter der Netanyahus regjering snakket med palestinerne når de var splittet. Men her sier Sissel Wold, Netanyahu ville ikke snakke med palestinerne når de var splittet. Altså hun har en hel, bygger opp sin egen virkelighetsbeskrivelse. Så ser vi her noen andre Hamas-medlemmer som 14. april, i forbindelse med den jødiske påsken, drepte en israelsk fembarnsfar. Og da ble de 23. juni, så da ble det da gjort kjent at de var arrestert. Og her er ifølge hva faren til venstre skal ha sagt da til sønnen. Ifølge islam kommer alle som dreper en jøde til himmelen. Kanskje det var derfor de tre tenåringene ble drept. Hva tror dere? Kanskje Hamas har stående interesse av å drepe jøder. Og det, takk skal du ha. Det skal vi se senere. Det palestinske barneofferet som du ikke vil få høre om på NRK. Altså, dette var et palestinsk barn som ble drept før Mats Gilbert kom til Gazastripen, før kameraene ble skrudd på i anklager mot Israel. 24. juni ble en ung palestinsk jente drept, tre familiemedlemmer skadet. Og dette er ikke noe som MIF finner på, dette er altså fra det palestinske nyhetsbyrået MAN. Og forklaringen kommer i det tredje avsnittet. Innbyggere i området sier de tror eksplosjonen var forårsaket av en hjemmelaget rakett. Så dette er disse ufarlige politiske fyrverkerirakettene som Odd Karsten Tveit snakker om. Som dreper ikke bare når de slår ned, men også når de er under produksjon. Her ser vi en palestinsk meningsmåling publisert i slutten av juni, rett før krigen bryter ut. På Gazastripen så er det nærmere 70% av befolkningen, grafen til høyre, som sier at målet innenfor de neste 5 årene bør være for palestinerne å ta tilbake hele det historiske Palestina. Altså dagens Israel skal bort, og det skal skje
Det bør være et mål innenfor 5 år. Ser vi at oppslutningen om det er omtrent 13 prosentpoeng lavere på Vestbredden, mens alle disse i Norge som driver svertekampanjer mot Israel, de snakker om at målet må være slutt på okkupasjonen. Det deles av 20% av befolkningen på Gazastripen. 30% av befolkningen på Vestbredden. Så vi må ikke la oss lure av noen sånne fine ord. Dette er målet til et representativt utvalg som The Washington Institute for Near East Policy da fikk fram. Allerede når vi kommer til slutten av juni, så begynner rakettangrepene å intensivere seg. Og dette er en melding da fra 30. juni. I natt kom det minst 16 raketter. I helgen brant en fabrikk i Sederot ned til grunnen etter å ha blitt truffet av en rakett. 7. juni så begynner da NRK for alvor å fatte interesse for dette. Nå, da begynner israelerne å snakke om å starte en stor operasjon. Og på morgennyhetene 7. juli så sier da NRK 7 medlemmer av den islamistiske Hamas-røsla ble drepne i israelske åtak sør på Gazastripa i natt. Luft og taket fant stad i byen Rafah nær grensa mot Egypt ifølge Hamas. Tallet på drepne medlemmer av gruppa er det høyeste siden den israelske militæraksjonen på Gazastripa i 2012. I går kveld ble 2 palestinere drepte i et droneåtak nord på Gazastripa. Ikke et ord om palestinske rakettangrep. 25 raketter ble da fyrt av fra Gaza dagen før. Her ser dere den øvre 2/3-delen av den helsiden som MIF rykker inn i en rekke store aviser fra den 19. juli og den siste helsiden i Morgenbladet. Den kom først i august, men både i Aftenposten, Dagbladet, Dagsavisen, Dagen, Nordlys og VG sto denne da 19. juli eller i dagene kort tid etterpå. Og her prøver vi å få fram noen av de tingene som vi mener ikke kommer fram, som ikke kom fram i de store norske mediene. Først og fremst at Israel kjemper for retten til å leve i fred. Den islamistiske terrorgruppen Hamas har tvunget Israel til å sette i gang forsvarstiltak. Det er ikke krig mot palestinerne, men mot jihadister. Så i dag er det blitt endelig bekreftet at Norges første selvmordsbomber ble drept, lot seg selv drepe sammen med 8 andre mennesker i mars. Og eksperter sier til NRK at vi må ikke tro at dette blir den siste. Kanskje. Hvor lenge skal det gå før nordmenn flest forstår at Israel er i den samme kampen som Norge er i? Her ser vi da et kart som viser hvordan de ulike rakettene som blir avfyrt av terrororganisasjonene på Gazastripen, hvor langt de når inn i Israel. Og de rakettangrepene og granatangrepene fra Gazastripen begynte jo allerede i 2000-2001. Og da var det først og fremst Sederot, som ligger bare noen få kilometer fra grensen, som ble rammet, og andre mindre kibbutzer som ligger her i grenseområdet. Det som da har skjedd i løpet av de siste 12-13 årene, er at rekkevidden som terrororganisasjonene har på sine raketter har økt og økt og økt og økt. I 2009
2008-2009, krigen da, så skjøt de raketter som nådde Beersheba. Og da var kanskje 1,5 millioner israelere utsatt for raketter fra Gaza. Det som vi har sett i denne krigen, det at raketter fra Gaza har nådd nærmest helt opp imot Haifa, i bukta i nord. Hadera er merket av der. Og raketter er blitt skutt mot Jerusalem-området. Raketter er til og med også slått ned i palestinske byer på Vestbredden. Så får vi inntrykk av at når Israel sender bakkestyrker inn, så er det invasjon av Gaza, angrep på Gaza. Men norske journalister elsker å ikke gi detaljer om fakta på bakken, hva som faktisk skjer i den militære utviklingen. Og du kan si, dels kan man unnskylde det, fordi at partene er jo også forsiktige med å gi informasjon i detaljer. Men det som hele tiden var klart fra Israels side, at med unntak av noen få veldig kortvarige spesialoperasjoner, så gikk ikke israelske soldater dypt inn i de store byområdene. Med unntak av Beit Hanun, her oppe helt øverst, kanskje det hjelper bedre hvis jeg viser med musepekeren, og her er en bydelen Shuyaye, jeg vet ikke helt hvordan det uttales, men her var det veldig kraftige kamper, og det skal vi komme tilbake til. Så ser dere her da at tunneller, det er markert hvordan da tunnellene ble bygd fra Gaza og inn for å komme opp på israelske, ved israelske kibbutzer. Her ser dere et nærbilde av situasjonen ved denne Nahalos og Kvarasa, som er to israelske tettsteder som er i kort avstand til grensegjæret. Og hvordan disse tunnelene var bygd inn mot de israelske tettstedene. Og så har du dette Shuyaya-distriktet, som ligger da sør-øst for Gaza by. Og de ødeleggelsesbildene som NRK og andre medier elsker nå å vise, de er ofte tatt fra der. For det er helt klart, i den bydelen er det store ødeleggelser. Forklaringen på det er i dette bildet til høyre, der man viser alle de røde prikkene. Det er områder der raketter har blitt avfyrt fra. Du ser at det er masse steder inne i tett bebyggelse. Alle de sorte prikkene med litt rødlig i midten, det er steder hvor man har oppdaget rakettavfyringsramper. Alle de lilla prikkene er hjem til terrorister. Oransje trekanter er tunneller. Grønne firkanter er dekningssteder, og så videre. Her er altså, og du ser at de dekningsstedene, de ligger først og fremst i den østlige randen, der de vet at israelske soldater kommer til å komme inn ved en invasjon. Her pågikk det altså harde kamper over flere dager. Og spesielt i et tilfelle der situasjonen ble veldig presset for de israelske soldatene, så ble det gitt ordre til soldatene om å bare trekke ned luker, gå inn i bilene deres, ikke ha tårnet åpent på tanks og panserpersonellkjøretøy, og så startet artilleriet en kjempebombardement fra de områdene der det ble beskutt fra. Og derfor så ser man
noen kvartaler der det er betydelig ødeleggelse og til dels helt utradert bygningsmasse. Nå så jeg i dag et klipp fra når USA hadde bomba i Syria. Det så helt likt ut. Det var helt most ned, og araberne sier til Al Jazeera at her ble mange sivile drept. Det ser helt likt ut. Men dette er en krig som Knut Arild Hareide og Erna og alle mulige i Norge velsigner, mens da Børge Brende er en av de i Vest-Europa som har stått fremst i rekken av å kritisere og formane Israel for deres krigføring. Gaza-krigen fikk også noen avleggere i Telemark. Og siden dette er Christian Norheims hjemmebane, så vil jeg bare nevne det, og dere har sikkert fått det med dere. Og dere som har lest på MIF gjennom sommeren, det er ikke så mye nytt jeg kan fortelle dere. Men her ser dere stortingsrepresentant Christian Norheim, utenrikspolitisk talsmann for FRP. 12. juli så deler han denne tegningen på Facebook. Hamas sitt rakettforsvarskjold. En terrorist som holder fram et lite barn. For Hamas vet jo det at hvis det er sivile i nærheten, så prøver Israel i størst mulig grad å ta hensyn og avbryte angrep. Så han skriver «Trist, men sant», er Christian Norheims kommentar. Hva var reaksjonen? Fra Verdens nyhetsredaktør, beklager Christian, har hatt deg som Facebook-venn av profesjonelle årsaker og synes du har vært flink. Din holdning til sivile menneskers død i Gaza byr meg så imot at jeg ikke fikser det mer. Ha det bra med din samvittighet. Jeg tar med meg min og går. Hadde Christian Norheim sagt noe om sin holdning til sivile menneskers død i Gaza der? Han hadde sagt at det var trist. Og det som fremfor alt var trist, er hvordan terrororganisasjonene misbruker de sivile. Så hvem er det som gir støtte til barnemordere i denne konflikten? MIF har blitt anklaget for det. Ikke bare for å støtte barnemordere, men ifølge samfunnsdebattanten Elisabeth Norheim, så er vi barnemordere. Ikke bare jeg som daglig leder, men jeg tror også dere som medlemmer. Så hva kan man svare til det? Dessverre, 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 så blir barn drept i alle kriger. Også nå i de angrepene som Norge har vært med på som koalisjonspartner i Syria og Irak, så har barn blitt drept. Det betyr jo ikke at vi anklager Erna eller Søreide Eriksen for å være barnemordere. Det betyr jo ikke at når alle de avisredaktørene som støtter USAs ledede koalisjon mot IS, det betyr ikke at alle de er barnemordere. Men det er bare altså når Israel forsvarer seg at det blir lagt en sånn kollektivt skyld for barnemord på en hel nasjon. Til og med de som da mange tusen kilometer borte sprer informasjon om det som skjer. Dessverre, dessverre, er det noen i Norge som gir støtte til barnemordere. Og det er de som holder fast på at Norge hvert år ukritisk skal sende hundretusenvis av millioner kroner til palestinske selvstyremyndigheter, som får det inn i sitt budsjett, og som har et annet budsjett ved siden av, hvor de pøser ut med tusenvis av kroner hver måned til menn og kvinner som er stolte av at de har drept barn. Ikke noen som har skam over det og som føler at dette vil jeg ikke snakke om,
men som åpent står fram som stolte mordere av barn. For eksempel Malki, 15 år. Malki Roth ble drept på en, mens hun satt med sin venninne på en pizzarestaurant i Jerusalem, av en palestiner som kom med bomben sin i en gitarkasse. Mannen som kjørte, mannen som planla det hele, han sitter i Israels fangenskap og får hver måned minst 9000 kroner fra palestinske myndigheter. Og dette er Norge med på å støtte. Så vi som er medlemmer av MIF, vi har stått i bresjen for å kritisere dette og fordømme det og kreve at Norge og andre land legger om kursen. Så ingen skal komme til oss og preke om hvem som er barnemordere. Vi kjemper imot dette. Det virker som om det er bare når Israel kan få skylden at drepte palestinske barn er interessante. Ta for eksempel, allerede i 2012 så var det en internasjonal journalist, Nicholas Pelham, som skrev en artikkel der han gjengir en Hamas-tjenestemann og sier at 160 barn er blitt drept i tunnelene. Det vil si alle de tunnelene som Hamas gjennom årene har bygd under til Egypt, og de siste, senere årene under til Israel. Da sa han, altså på slutten av 2011, at minst 160 barn er drept, og et ukjent antall barn er sikkert blitt drept senere. Dette er barnearbeid som er kjent fra britiske gruver på 1800-tallet. Av de samme grunner som barn ble brukt i gruvene, brukes de i tunnelproduksjon, og de dør altså i stort antall, flere titalls hvert år, men ingen reiser noe kritikk av det. Jeg har ikke sett noen norske medier ta opp dette, kanskje med unntak av noen sånne farlige kristensionistiske utgivelser. Og så har vi da fått høre om at 20-30% av de drepte er barn, og hvor forferdelig det er. Men hvis vi hadde tenkt, så hadde vi jo forstått at med en gang at hvis man nevner en andel barn drepte på rundt 20-30%, så forteller det i seg selv at Israel har prøvd å unngå å ramme barn. Hvis det var sånn at 50% av de drepte var barn, da hadde alt tydet på at Israel drepte vilkårlig. For 50% av befolkningen på Gaza er barn. Medianalderen på Gazastripen er 18 år. Så selv med Mats Gilberts tall, så tyder det på at Israel prøver å unngå å ramme sivile. Så noen ord om blokaden. Og senest denne uken så sendte Børge Brende ut en pressemelding der han skriver at det må komme, jeg husker ikke helt ordrett, men det må komme lettelser i restriksjonene på hva som kommer inn da til Gazastripen. Og nå skal jeg vise dere hva de restriksjonene er. Det er et 4-siders dokument, og dere skal få se alle 4 sidene. Her ser dere forsiden. Restricted Import List, Gaza Strip 2013. Altså dette er fra israelske myndigheter. Her skriver de da en introduksjon, og så skriver de, jeg har uthevet 2 avsnitt, alle produkter som ikke er nevnt i dette dokumentet, kan fritt importeres og eksporteres til og fra Gaza. Så det er hovedprinsippet. Alt som ikke er nevnt her kan fritt. Så sier de da at all slags våpen og sprengstoff kan ikke brukes. Og så skriver de det som de kaller the bottom line.
At statens Israels mål å minimere restriksjonene for varer som man tillater å slippe inn på Gaza. Og så er det slik at sikkerhetssituasjonen mellom Israel og den maktmyndigheten i Gaza, altså Hamas, har tvunget Israel til å opprettholde restriksjoner på Gaza-importen. Og Hamas har gjentatte ganger bevist sin faste beslutning på å sabotere israelske tiltak til å lette på restriksjonene. Så kommer listen. Her ser dere det som står. Det er hele listen sammen med denne her. Så disse to, den listen og den listen, det er alt som det er restriksjoner på. Alt annet, mat, medisiner, klær, full adgang til import. Og det som står her da, er jo det som kan misbrukes til krig mot Israel. Før vi begynner med Mats Gilbert, la oss snakke litt om Vibeke Løkkeberg. Hvis det forsamlingen tillater det. Regissøren bak Gazas tårer, som for øvrig NRK presterte igjen å vise i sommer, hun publiserer dette bildet til venstre på Facebook 24. juli. Er dette terror? Og når man ser, og jeg ber om tilgivelse for å vise et så grotesk bilde, men nå er det en gang på skjermen. Og i kommentarfeltet så er det tydelig at hennes venner tolker dette som om dette er Israels terror. Og hele konteksten av publiseringen viser at det er det Løkkeberg tenker på. Og merk dere at Fredrik Gressvik, TV2s utenriksmedarbeider, liker dette bildet. Eller liker at dette blir stemplet som terror. Eller jeg vet ikke hva. Problemet til Løkkeberg og til Gressvik er bare at dette bildet allerede 13. juli ble publisert på en irakisk nettside, der det kommer frem av at dette bildet er tatt i Bagdad, og ikke i Israel. Tilsvarende bildet, 26. juli. La Vesten se på palestinske barnas bilder, skriver en venn her. Vibeke Løkkeberg deler bilder fra Gaza, slik som hun jo har gjort også gjennom sin film. Problemet hennes var bare at 2 år tidligere var det samme bildet på et syrisk nettsted. 17. juli, igjen er det Vibeke Løkkeberg som skriver «Jeg orker nesten ikke sende mer sorg. Dette er det å drepe barn er den verste måten å ramme din fiende. Hva gjør det med morderne? Hva gjør det med nasjonen Israel? Hva gjør det med oss?» Hun har omsorgen til en profetinne. Men problemet er at hun er en falsk profet. Hun bruker et bilde som da nyhetsbyrået AFP har tatt i Aleppo i Syria. Dette postet da MIF i slutten av juli. Alle disse 3 løgnbildene ligger fremdeles på Vibeke Løkkebergs Facebook-profil. Det har jeg sjekket i dag. Da går vi til Mats Gilbert. Og da må vi gå tilbake til norsk eksamen 28. mai, der denne sms'en fra Gilbert ble gjengitt. Og dere, de fleste, kjenner historien, men hans hovedpåstand var altså at Israel bomba grønnsaksmarkedet, 80 ble skadd og 20 ble drept. Så skriver han da om at de vassa i død, og at han hadde aldri opplevd noe så fryktelig, og at han levde i historieboken. Problemet til Gilbert er, når man går gjennom Goldstone-rapporten, når man går gjennom Amnesty-rapporten, og når man går gjennom rapporten til Palestinian Center for Human Rights, som alle er detaljerte i å beskrive de påståtte episodene hvor Israel skal ha begått krigsforbrytelser, som jo et angrep på et marked må sies å være, så er det ingen spor
av en slik episode fra midt på dagen 4. juli. Ikke overhodet. Når man da går inn i Betselems oversikt, som detaljert navn for navn skriver hvor den enkelte ble drept, hvordan han ble drept, og alder, og så videre, så er det heller ingen spor av en hendelse der 20 ble drept. Tvert imot, til tross for at 4. januar var den dagen under Gaza-krigen 2009, der flest palestinere ble drept, nærmere kanskje rundt 100 stykker, så var det ingen enkelt episode som er listet som drepte noe i nærheten av 20 mennesker. Og det var spredt på mange ulike steder på Gazastripen. Denne sms'en ble altså da ukritisk gjengitt av norske medier den gang. Og det kan man til en viss grad forstå. Fritt Ord ga han senere hederspris. Men nå, 5 år senere, så presterte da Utdanningsdirektoratet å ta det inn i en eksamensoppgave til over 50 000 avgangselever i videregående skole. Hva når Dagbladet, nå vet ikke jeg hvordan Dagbladet la MIFs kritikk fram for Gilbert, men hvordan Dagbladets journalist refererer det, det kan vi vite, hvordan de refererer hans reaksjon. Mats Gilbert nærmest hånler av kritikken fra Israel-vennene. Dette er en pinlig forestilling i krigspropaganda som nesten blir morsomt. Dette er neste steg i kampanjen som startet med brevet fra den israelske ambassaden hvor de advarer media mot meg. Med Israel for fred burde bruke bedre rådgivere enn ambassaden. Det er så utrolig tynt det skvipet de kommer med. Og da hadde altså MIF mange uker tidligere gjennom gjentatt e-post og sms'er til Mats Gilbert bedt han om bare om, kan du gi oss ett eksempel som dokumenterer din påstand fra 5 år siden? Vi har aldri fått et svar. Og så prøver han å svare at Goldstone-rapporten har ikke omtalt hver eneste bombeangrep i konflikten i 2009. Nei, muligens ikke, men en mange hundre siders rapport. Men de andre rapportene skal være totale. Flere grønnsaksmarkeder ble bombet. Jeg har selv snakket med folk som var der, sier Gilbert. Så da skjedde det. Vet dere hva? Gilbert sendte denne meldingen den 4. januar. Grunnen til at det står 3. i første her, det var fordi at han skrev feil dato. Og det skal man tilgi han. Dagene før 4. januar 2009, der verserte der en video på Gazastripen som viser, og den ligger ute på YouTube, den viser et angrep på et marked, og det er full kaos, og døde mennesker ligger rundt. Og det rapporteres, muligens, det skal jeg ikke si, men i hvert fall ble det rapportert den gang da videoen skriver seg fra at ca. 20 mennesker ble drept. Videoen hadde ikke noe med Gaza-krigen å gjøre overhovedet. Den skrev seg fra 2005 eller 2006, da Hamas viste frem sine raketter i gatene i Gaza-by, og eksplosiver ble utløst ved en feil, og ca. 20 mennesker ble drept. Så denne videoen kan ha vært bakgrunnen til at dette ryktet oppstod. Ikke vet jeg. Så nå har vi da krevd innsyn i hvorfor eksamenen ble til, og vi har stilt noen spørsmål til Utdanningsdirektoratet. Mener direktoratet det er korrekt å hevde at en 8 meter høy mur omringer byen Betlehem? Mener direktoratet det er korrekt å hevde at Mats Gilbert jobbet for det palestinske helsevesenet da det brøt ut en konflikt i 2008-2009, når han da beviselig dro ned noen dager senere? Vil direktoratet gjøre noe for å rette opp sine faktafeil? Og vi spurte da om de hadde undersøkt om den sentrale påstanden i sms'en
kunne dokumenteres fra andre kilder. 300 ansatte i Utdanningsdirektoratet brukte over 2 måneder på å gi oss dette svaret, som dessverre er litt kuttet her, men det går på det at de vil ikke gi oss innsyn, og de svarer ikke på spørsmålene. De skriver: «Vi erkjenner at forholdene i Midtøsten er slik at det blir diskusjoner også om innholdet i vedleggene og opplysningene som følger.» Det var alt de kunne svare. De vil altså ikke innrømme at det var en løgn når de skrev at Betlehem er omringet av en 8 meter høy mur. Men vi skal forfølge saken videre. Her ser dere Washington Post 15. juli. Shifa-hospitalet i Gaza by, which has become a de facto headquarters for Hamas leaders who can be seen in the hallways and the offices. Dette er de norske legenes nærhet til Hamas. Og det er jo litt rart når Mads Gilbert i intervju med arabiske medier skryter av at han traff Yasser Arafat og Abu Jihad i Libanon på begynnelsen av 80-tallet. Og nå bedyr han veldig sterkt at han har aldri sett noen Hamas-folk i Shifa-hospitalet, når så mange andre kilder sier det motsatte. Men hør hva Erik Fosse fortalte i Tønsberg 22. august. Han visste ikke at et medlem av MIF sto der med opptaker, så ikke vet jeg om han hadde ordlagt seg annerledes. Men han skriver: «Når det gjelder rakettene, jeg skal også fortelle om en kveld. Vi satt klokken 9 på kvelden. Hamas hadde annonsert at de klokken 9 skulle sende langtrekkende raketter mot Tel Aviv, og de hadde plassert kameraer i Tel Aviv, og de hadde selvfølgelig kameraer i Gaza. Så på TV viste de da rakettene som gikk opp, og forhåpentligvis der de kom ned. Men det spesielle var da, jeg satt da sammen med resten av sykehusledelsen på Shifa, og drakk te og spiste dadler, slik som man gjør etter iftar.» Når man bryter fasten under ramadan. «Dette er jo palestinernes romjul. Det er noe de feirer, og de snakker med familien og koser seg utover kvelden. Ikke så veldig mye kos, men i en pause. Vi ventet jo på neste masseangrep. Så satt vi der foran TV-en, og hele gjengen satt forventningsfulle for å se på disse rakettene. Og de jublet! Nå skal israelerne få igjen.» Dette er sykehusledelsen. Dette er Gazas leger som er opptatt av å redde liv og har humaniske prinsipper, skulle man tro. Så satt vi der foran TV-en, ja. Og så sier jeg til de palestinske legene: «Vi vet jo at nå kommer det. Det kommer ikke til å være mange timene nå, så kommer de israelske angrepene igjen.» Du ser, når Erik Fosse er ærlig, så forstår han at hva som er angrep og hva som er reaksjon. Da har de et nytt påskudd til å komme med ny bomberunde. Og så sier de: «Det spiller ingen rolle. La dem bare bombe oss. Nå har de sultet oss i 7 år. De har hatt blokade i 7 år. De dreper oss allikevel. Det er bedre å bli drept av en bombe enn å dø langsomt av denne blokaden.» Vet dere at befolkningen på Gazastripen, den øker raskt hvert år? Titalls tusen av mennesker øker befolkningen med hvert år. Jeg tror det er 40-50 tusen. Og de ligger, det skal vi komme tilbake til, cirka midt på treet. Og denne her er også artig. Mads Gilbert i intervju med Al Arabiya, som ligger på YouTube, nå forteller han: «Jeg dro til Kairo, og jeg prøvde å komme inn på Gazastripen gjennom Rafah, grensestasjonen i sør. Uheldigvis lykkes jeg ikke med å komme inn. Så jeg dro til Amman, og jeg kom inn gjennom Eretz.» Så hva sier Gilbert her? «Egypterne vil ikke slippe meg inn, israelerne slapp meg inn.» Han må ha dratt fra Jordan, gjennom Israel og til grensestasjonen Eretz. Og si, det var en ukomplisert og der må Gilbert nærmest lete etter ord. Jeg vet ikke om det
fordi han snakker engelsk, eller fordi han plutselig forstår at han kommer til å gi noe ros til Israels side. Men det var a nice entry. Til slutt så får han sagt det. Men vi må ikke være i tvil. Altså, oi, tiden går. Denne krigen som har vært nå, har vi sett tapstall som er uten sidestykke de siste 10 årene. Og det er tragisk. Her ser vi de palestinske tapstallene helt tilbake fra 1988, år for år. Og vi ser at i de periodene der Netanyahu har vært statsminister, så har tallene, palestinske tapstall, vært relativt lave i stor grad. Og det i 2009 var jo Gaza-krigen, de aller fleste av tapene i 2009 kom før Netanyahu kom til makten i mars 2009. Mens nå, altså, hvis vi skulle hatt en tilsvarende graf for i år, så ville den gått langt opp i taket. Og det er tragisk. Tilsammen da så har altså ca. 10.000 palestinere blitt drept i løpet av de siste 27 årene. 10.000 i løpet av de siste 27 årene. Det er omtrent en tredjedel av det som Bashar Assads far drepte i Hama i løpet av noen dager i 1982. I løpet av noen dager. Så fikk vi da høre så veldig mye om de sivile drepte. For vi fikk jo tallene som Hamas ga til FN, og som FN da rapporterte videre til verden. Men MIF, tidlig i konflikten så fikk vi inspirasjon av en pro-israelsk blogg til å analysere profilen til de drepte ut ifra oversikten som Al Jazeera ga. Og dette er listen slik som MIF analyserte den da 1802 palestinere var drept. Og dere ser da de røde søylene, ja. Det viser hvor mange kvinner som er drept i de ulike alderne. Du ser, for kvinner er det temmelig jevnt fordelt. Og når man vet at halvparten av kvinnene er 18 år eller yngre, så er det egentlig også for kvinner betydelig overrepresentert i høyere alder. Stridende alder ser man at for menn er det en enorm overrepresentasjon. Så det eneste, det som denne grafen skriker veldig tydelig om, det er at den langt på vei bekrefter de israelske påstandene om at ca. halvparten av de drepte er stridende. Og med tall fra Al Jazeera. Men ingen i Norge har vist særlig interesse for det. Så hadde vi en MIF, litt nå om MIF-aktiviteter i løpet av sommeren. Støttemarkering 10. august. Var det noen som var der? 3, 4. Neste gang kommer det flere fra Telemark. Skal vi bli enige om det? Flott. Her, nå var vi kanskje 500 stykker. Og vi håper at det blir grunn til å mobilisere til støtte for Israel, men vi håper ikke at det blir noen ny krig. Flere av MIFs lokallag har hatt stand de siste månedene. I Stavanger har vi vært med på en støttemarkering sammen med Fremskrittspartiets Ungdom og Kristelig Folkepartiets Ungdom. Og fra den 1. august så starter vi en serie med annonser i de 5 store regionavisene, Aftenposten, Bergens Tidende, Adresseavisen, Fedrelandsvennen og Stavanger Aftenblad. Krigen er blitt tvunget på Israel, Hamas har avvist våpenhvileforslag, litt om Hamas sitt charter, om at islam vil eliminere Israel. Og så gikk vi litt mer på bakgrunnen. Israel har flere ganger tilbudt å avslutte okkupasjonen.
I sin kamp for å forsvare jøder og araberne i Israel følger den israelske herren krigens regler godt over gjennomsnittlig i forhold til andre land. Det har flyktet flere jøder fra arabiske land til Israel enn arabere den andre veien. Den retter med siden, for det var en feil. Det har flyktet flere jøder fra arabiske land enn arabere den andre veien. Ikke alle som flykter til Israel. Men det er nesten. Så hadde vi annonse for støttemarkeringen vår. Ja, vi har ikke tid til å gå inn på alt dette her. Denne grafen, de som har hørt foredrag av meg før, de har sikkert sett denne grafen. Jeg kaller det norske nøkkelhullet. Fordi vi elsker å høre om hvem som strakk muskelen i den siste «Skal vi danse?», og veldig lite interessert er vi i det som foregår utenfor Norges grenser. Så mediene, kun 10% av stoffet i mediene handler om det som er utenfor Norges grenser, og der begynner problemet med forståelse. Og det er et veldig, det må dere huske når dere snakker med barnebarn, for eksempel, som ikke kan forstå, eller barn som ikke kan forstå at dere er så pro-israelske, så må dere begynne med dette nøkkelhullet. Og så si at i Norge så vet vi så lite om det som skjer i verden, fordi at vi er så navlebeskuende i mediene. Og i det lille nøkkelhullet som mediene lar oss se ut på verden med, så lar de konflikter der Israel er involvert fylle en helt uforholdsmessig stor plass. Det som jeg sa nå, det har jeg reist landet rundt og sagt i flere år. Nå skal jeg vise dere en ny bekreftelse på at dette er sant. Jeg har tatt alle sendingene som NRK Dagsrevyen hadde i juli i år. Altså det var den måneden der krigen startet, i begynnelsen av den måneden. Og her ser vi for de tre første dagene. Her ser du at de tre drepte israelske tenåringene ble begravet, Israels fungerende ambassadør, og så gjest Sissel Wold, det har gjengitt. Og så ser vi fra dagen etterpå, at Kåre Willoch skulle ikke kritisere Israel, men nå var det vinter-OL. Så står det her, kan ha blitt utsatt for hevndrap, det er denne palestinske gutten, direkte Sissel Wold. Og så ser vi neste tredje dag, gatekamper i Jerusalem, direkte Jerusalem. Så jeg har telt opp hvor mange slike kapitler i Dagsrevyen som var gjennom hele juli måned. Her er resultatet. 86 kapitler relatert til Israel og Gaza. Hvor mange tror dere var relatert til Irak? 1. Og da var det ikke en historie om de nærmere 2000 menneskene minst som ble drept i Irak den måneden. Da var det ikke en historie om at islamsk stat som da i juni hadde erklært kalifat var på full frammarsj i Irak. Ikke et ord nærmest, ikke noen kapitteloverskrift om det, men bare at en kort melding om at Norge stanser hjemsendingene av irakiske flyktninger fordi sikkerhetssituasjonen er så vanskelig. Hvor mange innslag om Syria? Til tross for at dødstallene der daglig fortsetter å ligge mellom 100 og 200 mennesker, et innslag. Og det var om at president Bashar Assad var tatt i ed. Ser dere at det er riktig? Det som MIF sier, at av alt konfliktstoffet som NRK og norske medier lar oss konsumere, så fyller Israel en helt uforholdsmessig stor plass. Og her er det jo nærmest perverst misforholdet mellom hvordan disse konfliktene som ligger i samme nabolag blir dekket. Nå i slutten av august så var det en tidligere korrespondent for nyhetsbyrået AP, Matti Friedman, som skrev en artikkel der han påpeker da han var korrespondent i AP, så hadde de 40 journalister som dekket Israel og de palestinske områdene. Det var mer enn antallet korrespondenter som de hadde i Kina, og i Russland, og i India,
eller i alle 50 land sør for Sahara. Før opprøret begynte i Syria, så hadde de en journalist i Syria som var godkjent av myndighetene til å levere nyhetsmeldinger. Så det er jo noe av det grunnleggende problemet, at når en journalist er på jobb et sted, så må han jo naturligvis rapportere fra det området. Og sånn har det i noen generasjoner nå, så har det vært det misforholdet, eller hver gang NRK har hatt et korrespondentkontor i Jerusalem, som de hadde spesielt under Sissel Wold, så lagde hun saker fra sitt nabolag, sånn som alle andre journalister har en tendens til å gjøre, og da blir det en enorm overdekning. Sigurd Falkenberg Mikkelsen, han har gjort noe rett, og NRK-ledelsen har gjort noe rett når de flytter hovedkontoret til Kairo. Kringkastningsrådet fikk 50 klager på dekningen av Gaza-krigen. Omkring 30 av de var jo da sa at NRK hadde vært anti-israelsk, pro-palestinsk. Og så når det da ble kjent, så var det en 15-20-talls palestinavenner som skrev til Kringkastningsrådet og sa at dere må ikke høre på Israel-vennene. NRK har en så god og balansert dekning. Så de 15-20 også regner inn i de 50. Og så skriver de at rådet erkjenner at det er en svært krevende oppgave å rapportere fra et krigsområde som dette, og så videre. Rådet registrerer også at NRK har bestrebet seg på å skape balanse i dekningen gjennom valg av kilder fra begge sider av konflikten. Men så kommer den mer bitende kritikken. Kringkastningsrådet mener likevel at NRK i for liten grad har satt kritisk søkelys på Hamas sin rolle. I en tidlig fase av konflikten lyktes ikke NRK godt nok med å skille partenes krigspropaganda fra dokumenterbar informasjon. Rådet har med tilfredshet registrert at NRK underveis fikk fram flere stemmer og at dekningen ble mer nyansert. Kringkastningsrådet oppfordrer NRK til i større grad å formidle bakgrunnsinformasjon om Midtøsten mellom konfliktene. Fordi flere av rådsmedlemmene sier at vi kan jo ikke mye om det, vi kan ikke dette, vi forstår ikke dette. Og det er jo egentlig ganske sterk kritikk når man vet hvor mye NRK har satt av med sendetid til det. Så den kritikken som kom fram i den muntlige behandlingen var enda mye sterkere enn det som denne uttalelsen til slutt kom med. Også rådet forventer at NRK har et bevisst forhold til grensegangen mellom nyhetsrapportering og kommentarvirksomhet. Og Kringkastningsrådets leder, Kokkvold, han var jo helt klinkeklar på at Hamas må omtales som en terrororganisasjon. Så vi håper jo at NRK-ledelsen hører på han. Jeg har bare tatt med for sammenligningens skyld behandlingen i Kringkastningsrådet 3 år tidligere, oppe til høyre, der Kringkastningsrådet gir for øvrig NRK ros for balansert nyhetsdekning av konflikten. Så det har skjedd noe på de 3 årene. Og kanskje har Odd Karsten Tveit gjort sitt bidrag. Her er intervju med VG. VG sier, du har krysset frontlinjen, sovet lyden av bomber, forsøkt å fortelle en balansert historie, og så avbryter han. Ikke balansert! Det er ingen balanse her, altså. Her er det en okkupasjonsmakt og et folk som er okkupert. Jeg er med på å fortelle en totalt ubalansert historie. Jeg har forsøkt å være ryddig og skikkelig, men balanse, forget it. Dette er den journalisten som jobber for dette rådet som da hadde gitt ros for balansert dekning. Hamas. Denne forsamlingen kjenner Hamas-chartere, så vi hopper over det. Men det ble da gjengitt allerede, for eksempel under fredagsbønnen 25. juli. Vår lære er å bekjempe jødene til vi har totalt utryddet dere. Dette blir altså sendt midt på dagen, der barn og ungdom sitter og hører på fredagsbønnen, sendt på Hamas-stasjonens TV-kanal. Nå går det mot slutten. Men nå har USA og den norske regjeringen også begynt å bombe i Midtøsten.
Og her ser dere en artikkel fra i forgår. Her bomber USA IS i Syria. Det amerikanske forsvaret har publisert et videoopptak av nattens luftangrep i Syria. Det er oppsiktsvekkende. Det må inn i ingressen. Og så står det da videre om hva og hvordan 120 personer skal være drept i angrepene. Det står langt der nede. 70 IS-medlemmer, og så står det i en lang artikkel nedover. Og mitt spørsmål er bare, hvilken setning tror dere hadde byttet plass hvis det hadde vært Israel som sto bak? Jeg tror det er denne siste setningen her. Ifølge SHHR, som altså er en slags menneskerettighetsgruppe, antar jeg, ble 8 sivile, deriblant 3 barn, også drept natt til tirsdag. Her kommer det siste setning, fordi Norge er med å bombe her. Norge velsigner denne bombingen. Hva tror dere hadde skjedd hvis det var Israel som bomber? Tror dere de barna hadde vært i overskriften? Det er stor fare for det. Midt under krigen nå så kom FN med en ny levekårsindeks, der de rangerer 187 land. Hvor kom palestinerne? Jo, de kom på 107. plass. Foran Egypt, langt foran Pakistan, for eksempel. Så til tross for alt Israel med rette og urette kan kritiseres for å ha påført palestinerne, så er deres levekår på mange områder betydelig bedre enn deres arabiske naboer. Norges krigføring. Norske myndigheter og norske medier viser veldig lite interesse til å undersøke hva var norske soldater med på i Afghanistan. Men vi er opptatt av hvordan påvirker oppholdet deres egen psyke. Så det ble lagt en Afghanistan-undersøkelse der man ville finne ut hvordan er den mentale helsen til soldatene som har vært i Afghanistan. Men der ble det også stilt spørsmål om var du med, skjøt du mot fienden? Hvor mange fiender tror du at du har drept? Og hvis man tar veldig konservative antall og beregninger ut fra svarene som er gitt, så er det kanskje minst 2000 afghanere som norske soldater har drept i løpet av 10 år. Militære eksperter som ser på disse tallene sier et sted mellom 2000 og 4000 afghanere. Og det ble servert på NRK Her og Nå, der rapporten kom ut. Til sammenligning så ble i underkant av 4000 palestinere drept helt fra første intifada i 1987 til langt ut i den andre intifadaen i 2003. Så i løpet av 10 år klarte norske styrker muligens å drepe flere afghanere enn det som ble drept i hele 90-tallet og langt inn i den andre intifadaen. Men vi i Norge, vi vet ikke det. Vi tror at vi var der uten å drepe, eller jeg vet ikke hva vi tror. Men en norsk oberstløytnant kan si til Aftenposten at vi så en gruppe menn, væpne menn, 3,5 kilometer borte, og vi eliminerte de. For vi antok at de kunne komme til å bli en trussel. Det kan han si uten å frykte noe slags etterforskning eller noe slags konsekvenser. Og det kan han si selv om muligens noen av de karene i den gruppen var 16- eller 17-åringer og ville kommet i overskrifter som drepte barn, hvis det var en annen stats soldater som hadde gjort det. Så Norge har gjennom, med 8 år under de rødgrønne, økt kraftig støtten til organisasjoner som jobber døgnkontinuerlig for å ta israelske soldater i den minste feil. Og dessverre så er det ingen signaler om at den støtten kommer radikalt til å endres. Samtidig så er det altså denne her totale strutsepolitikk til hva vi selv har gjort. Så hva har skjedd i MIF? Det ble sagt at vi hadde fått kanskje 1000 nye medlemmer, men vi har altså fått 1650 nye medlemmer siden 11. juni. Og den
Veksten som vi så hadde bremset litt opp de siste par årene, den har nå skutt veldig fart igjen. Så vi har aldri hatt, jeg tror et av disse årene, muligens fra 2010 til 2011, så tror jeg vi vokste med 1700 medlemmer på et helt år. Nå har vi altså vokst med 1650 på noen måneder. Og her ser dere hvordan veksten da fordeler seg på de ulike fylkene frem til nå denne uken, og den etter prosentvis endring. Og dessverre så ligger jo da Telemark på tre siste plass, men det er fordi at dere har så stor andel av befolkningen som medlemmer fra før. Så dere må ikke føle at det er veldig leit. Det som er hyggelig da, det er jo å se at i fylker der vi har prosentvis liten andel av befolkningen som medlemmer, for eksempel Hedmark, Oppland, Finnmark, der vokser vi mest.